Roar Wickholm, vi kunne ha snakket en halvtime, en time, to time. Vi har målt vi har vært med på både i tredje divisjon og andre divisjon og alt mulig annet, men nå det første divisjon, og det da seier på Åråsen, Roar. Dette må rage høyt. Ja, det jo en fantastisk skalp å ha med seg hjem, det ikke noe tvil om det, og en fantastisk prestasjon, og vi har en helt fantastisk spillergruppe som jobber knallhardt. Tror på det vi holder på med, lojal mot det vi bestemmer oss for av kampbanen, og en ny god prestasjon, veldig god mot Kongsvinger sist. Her var det ikke så mange som hadde trodd, men vi trodde at det var mulig, og vi visste at det var mulig. Andre kampbilde naturligvis i dag enn hjemme mot Kongsvinger da? Ja, det jo naturlig. Klart at på bortebane og mot Lillestrøm, så du jo avhengig av å ha litt marginer med deg hvis du skal ta med tre poeng herifra, for det blir jo litt trafikk inn i boksen, og det blir noen cornerer og litt sånn, men tilstedeværelsen til guttene er jo helt fantastisk, så da gjør de seg fortjent her. Og, altså, det som gleder meg, altså, det er mange ting som gleder meg, og det, jeg synes jo det er ekstremt artig å få lov til å være med og oppleve dette helt sammen med spillergruppa. Det er jo gutter vi er veldig glad i. Og jobbet sammen lenge med? Det er mange av dem har vi jobbet sammen med lenge, men jeg synes jo dette her er også ekstremt artig i forhold til den kompisgjengen vi er i trenerteam og lagledeteam, og at vi også skal få lov til å oppleve det her i lag, og ikke minst for resten av klubben, veteranene, at vi kan gi dem noen sånne opplevelser. Jeg regner med at det er relativt god stemning på Stjørdal nå, så det her var også til dere. Stigning da, Roar, etter to tap, så plutselig står vi med to seire da. Ja, skrudde du på noen knapper da, etter matchene tidligere, eller? Ja, vi har vel kanskje skrudd på noen knapper. I forkant av Kongsvinger-kampen så var jeg nødt til det. Jeg har jo ikke noe tro på at det går an å skremme noen til å bli god, men i forkant av Kongsvinger-kampen så opplevde jeg en manglende tilstedeværelse i det de foretok seg på trening. Og da var jeg tydelig, og så fikk jeg respons imot Kongsvinger, og så er det ordet bare å bygge videre på det, og her er jo, ja, vi har det godt nå.